Å, satan. Du satt så her til meg. Jeg måtte holde brillene inn i hele tiden. Ja, jeg så du gjorde det der. Ja, men det er fordi de gjør sånn. Hyggelig? Ja. Jeg klarer å ikke stoppe den. Jeg eier den. Mine briller sånn. Hva kjenner vi opp for det? Da måtte jeg holde dem. Sånn. Ja, det er bra. Ja.